Vai, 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 vai. Kom igjen, vente, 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 vente. Kom igjen, kom igjen. Nei, jeg vet, vente, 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 vente. Jeg vet, vente, vente. Jeg tar, jeg tar, kom nå, jeg tar, jeg tar. Nå, jeg tar, på. Jeg putter, putter, putter. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ah, but you, ah, but you, my dear, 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 Galo. Mami.